da, og vi skal til Sørlandets Travpark. Tre spalter til omgangen. Vi skal begynne i den første avdelingen, Stian, med Lillefrøken Støen, som kommer ut i ny regi. Hvordan ser du på oppgaven? Nei, det som vel er at hun motstandsmessig har et veldig fint løp på papir, og hun var ikke så langt etter hester som tjente voldsomme penger i treårskullet. Vi kan titte litt på Åkskvallen på Mysen, Alfa Lina, Brennebærna er de to første her, og så kommer hun som tredje på 29-22, Lille Frøken Støen, som på papiret har et veldig fint løp. Mest sannsynlig så er det bankeren i runden, men vi får se noe varme først. Det er en ny regi, og det, normalt når Tjomsland starter dem sånn, så er det en toppsjans. Han hvis varmingen er bra, så er det en alenestrekk. Ja, vi har nummer 5, Hasselinda, i løpet. Hun er bra, men siden hun har vært nede på 29-tid og debuterer for Tjomsland, så tror jeg det er en vinner, men ja, vi ser henne varme før vi bestemmer oss. Vi følger sendingen her fra 17.30 på søndag. Over til den andre avdelingen, tre hester på bongen her, LA's Magic Moment. Vi skal se på innsatsen til denne hesten sist. Ja, synes hesten var god. Leverte en veldig fin siste 600-700 meter. Gjorde mange gode løp som fireåring uten å få lov til å vinne oss. Innledet året veldig bra, Skarin Hauge. Så god sjanse for LA's Magic Moment fra et fint spor, men både Gianluca BR og Gretzky Boko har nivå som skal til for å slå når man skulle ha en litt dårlig da, så jeg feiger ut litt. Tre hester, 2, 6 og 7, et løp med fine hester i. Flere gode hester her. Men vi strekker av for 3, og så skal vi kun strekke av for 1 i den tredje avdelingen. 3, Lucky Queen, så du var inne om at vi kunne spille banker i den første avdelingen, men også her i den tredje har vi den. Mulig alenestrekk. Ja, jeg liker Løkke Kvinsoa veldig godt. Det er en ordentlig fin fireårshoppe som slo Fantasio Dicky ganske greit på oppløpet sist. Og så er det Independent Baby, som vi så gangen etter hvor fin form har, som blir tredje. Så Løkke Kvinsoa, jeg forventer å finne henne tidlig i tet, og da tror jeg hun har en bra sjanse til å vinne løpet. Og ikke for å være nedlatende overfor de andre, men jeg tror hun er litt bedre enn dem. Bra, da har vi to mulige bankere der, og en trio 17.30 starter sendingen her på kanalen søndag.